Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en produkt vi har brukt og video. Det har blitt en måneds tid, 6 uker siden sist vi gjorde det her, og vi har fått samlet opp en hel haug i posen vår. Jeg har brukt opp en av den her Matrix Total Results So Long Damage shampooen min. Jeg har kjøpt meg 3 nye, for jeg fant et sånt tilbud i Sverige. Og det her er absolutt favorittshampooen min. Jeg liker den bedre enn den andre Matrix-shampooen jeg har snakket litt om en del ganger. Men den er bare totalt verdt pengene. Jeg tror han kostet 89 kroner flaska i Sverige. Guro har brukt opp Aussie Miracle Hair Insurance, som er en sånn balsam-spray-ting. Den her har hun ikke kjøpt seg nye, for hun har ikke funnet den hittil i Norge. Men jeg fikk tips på Snapchat her om dagen om at den kanskje finnes på Kicks. Så da skal vi sjekke ut det, for Guro er veldig, veldig fornøyd med den her. Guro har også brukt opp en Schwarzkopf Gliss Hair Repair Serum Deep Repair Shampoo. Den her har hun også hatt mange flasker av, så hun er veldig, veldig fornøyd med den i hvert fall. En annen shampoo Guro også er veldig fornøyd med er den her. Det er Sunsilk Minerals Forever Fresh Volume & Shine Shampoo. Den her mener jeg å huske at Guro kjøper på hennes som Maurits, hvis ikke jeg tar helt feil. Men de har jo Sunsilk shampooer overalt. Men igjen, en shampoo som Guro har brukt mange flasker av. Så kommer faktisk en shampoo som jeg har brukt opp. Det her er Define Hair Care Repair and Anti-Fade shampoo. Det her er en shampoo jeg så som hadde kommet inn nytt på hennes og Maurits en gang jeg var der, og så kjøpte jeg det bare for at jeg hadde lyst til å prøve. Den her var faktisk veldig, veldig bra, og jeg har lyst til å kjøpe meg flere flasker av den her, for den likte jeg. Jeg brukte blant annet den her akkurat i den demomanger som jeg farget håret, og en av de tingene som den her skal gjøre er å gjenoppbygge farget hår, og jeg synes faktisk det at han fungerte veldig bra, så jeg har lyst til å bruke den her mer. Guro har brukt opp nok et Colgate munnskyllvann, og enda et. Hun har også brukt opp en liten SP12 munnskyllvann som vi fikk i en glossy box. Jeg har fortsatt litt igjen av mitt, og jeg tror ikke det her er noe vi kommer til å kjøpe igjen. Det var veldig kjekk størrelse på det at han var så liten. Det var veldig sånn greit for nå i sommer med reis og sånne ting. Men jeg hater munnskyllvann som du blir sånn tørr i munnen av, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og det blir man av den der, at man må nesten drikke vann rett etterpå, fordi at man blir sånn skikkelig tørr av den. Jeg skjønner ikke hva som gjør det, men det er ekkelt. Så har vi brukt opp den her, det er nok et produkt vi fikk i en glossebox. Det her er Palmolive Gourmet Chocolate Passion Body Butter Wash. Jeg fikk i vaniljesmak, men ikke smak, lukt. Men den ga jeg til mamma. Guro fikk i den sjokoladegreia her, og når du lukter på den her i flaska, så lukter den så utrolig godt. Når du vasker deg med den, så brekker du deg. Det er ikke sikkert alle gjør det, men det hører en liten historie med her, så jeg skal kjappe meg. Jeg, for noen år siden, så gikk jeg på et sånn trening- og kostholdopplegg-ting på ditt treningssenter, som heter Easy Life. I førsten, når du går på Easy Life, så skal du bare drikke sånne shakes. Du får dem i vanilje, du får dem i jordbær og sjokolade. Er det en ting jeg ikke klarer, så er det vaniljeshakes, så den drakk jeg ikke. For meg så klarte jeg heller ikke jordbær-shaken, så jeg gikk for sjokoladen. Altså, jeg kastet opp av den shaken. Det er noe av det verste jeg har smakt noensinne, og jeg har smakt tørka blekksprut, men jeg fikk det ikke ned, for det kom bare opp igjen, for det smakte og lukta så forferdelig. Den her lukter akkurat som de milkshakene som jeg måtte drikke på Easy Life. Og jeg sleit når jeg brukte den her, men så var jeg sånn også stående selvfølgelig. Så jeg var sånn, nei, vi skal bruke den opp. Vi skal i hvert fall ikke kaste den. Jeg var så glad når vi hadde brukt den her, for den skal jeg ikke kjøpe noensinne ever again. Vi har også brukt opp en til av dette Shelly Soft Feel Shave Gel. Den videoen her kommer virkelig til å være sånn såpe-ting som vi har brukt opp, men vi har brukt opp en dusjsåpe til. Dette er Yves Rocher Fruit Rouge Gel Douche.
Red Berries Shower Gel. Jeg vet det at det første jeg sa skulle være fransk, men det bare skjer ikke. Men i hvert fall, det her var en sånn som jeg hadde. Enten så fikk, jeg tror faktisk jeg fikk den her til jul, hvis ikke jeg tar helt feil, av et vennepar av mamma. Men den lukta utrolig godt. Jeg liker veldig godt sånn ting som lukter som røde bær. Det er, lukter veldig godt. Det eneste jeg vil si om de her, altså flaska har en grei størrelse, men de holder ikke veldig mange vask, så de blir fort tomme. Så har vi brukt opp en håndsåpe fra kjøkkenet. Det her er Palmolive Mulberry. Sånn, bare sånn vanlig håndvask som vi har hatt stående på kjøkkenet. Og igjen, lukter veldig godt. Nå har vi veldig mye annen håndsåpe, så det blir nok ikke til å kjøpe den her med det første. Men jeg er veldig glad i Palmolive som et sånt såpemerke, så absolutt verdt å prøve. Når det gjelder tannpasta, så har Guro brukt opp en av favoritttannpastene sine. Det her er Oral-B 3D White. Guro har snakket om den her mange ganger. Hun har allerede kjøpt den igjen. Jeg har brukt opp en Colgate Triple Action. Det er ikke den jeg normalt sett bruker, men hvis ikke jeg husker den, så kjøpte jeg den her mens vi var ute og reiste. Og så bare ble det til at jeg brukte den opp når jeg kom hjem. Vi har enda en dusjsåpe fra Yves Rocher. Det her er Organic Raspberry. Det eneste jeg vil si om den her, det er en veldig fin størrelse på flaska. Du får mye produkt. Men problemet er det at det er ikke noe sånn, hva skal man kalle det, tutekork, holdt jeg på å si. Du må skru av lokket, og så må du helle ut av flaska. Jeg vet ikke om de her kanskje er beregnet til at du skal sette en sånn pumpe på eller noe sånt, men det følte ikke med noe når vi kjøpte den. Så problemet når du må helle ut såpa er at det kommer veldig mye, så han holdt ikke nødvendigvis like lenge som han kunne ha holdt. Men det var kanskje vår feil som ikke satte en pumpe på den. Men han lukta veldig godt, det gjorde han. Så har jeg en flaske av favoritt dusjsåpa mi fra The Body Shop, og det her er Wild Argan Oil. Dere har hørt meg prate om den her mange, mange ganger. Jeg hadde en flaske til stående som jeg nå har begynt å bruke i dag, for jeg har også brukt opp den her, og det er The Body Shop Mango Shower Gel. Igjen, lukta utrolig godt, og absolutt noe jeg kunne tenke meg å kjøpe igjen, hvis ikke jeg har lyst til å prøve noen av de andre luktene. Men den mangoen her lukta veldig, veldig godt. Dere vet at jeg liker mangolukter. Siste tingen i den videoen her er faktisk ikke en såpe. Woohoo! Det her er Sephora Triple Action Cleansing Water. Dere har hørt meg snakke om den her før også, i favorittvideoer blant annet. Den her er jeg utrolig glad i. Den er utrolig bra. Den bruker jeg til å fjerne sminke. Og altså, jeg synes den her er bedre enn den Bioderman som alle sammen skrøt så fælt av for noen år siden. Når jeg og Guro prøvde den her, så var det faktisk, oi, den er litt bedre faktisk. Jeg synes ikke jeg må gnikke og gnu like mye. Når vi var i København nå i begynnelsen av juni, så kjøpte jeg og Guro enda en sånn til. Nå har de kommet på enda større flasker. Fordi at jeg hadde bare en igjen når vi dro, så jeg bare, jeg må innom Sephora, jeg må ha en til av den her. Og da hadde de kommet til større flasker, så nå varer den jo enda lenger, for de her er drøye. Det her er en sånn der tut som du skal legge padden ned på og så trøkke. Det spruter litt sånn der veggmellom, men det kan godt bare være meg som det skjer med. Men jeg så det at det var en annerledes pumpe på den store flaska vi har kjøpt, så kanskje ikke det skjer da. Det var det vi hadde brukt opp denne runden. Det var en del sjampo og såpe, men det er fort det går mest av. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere liker de type videoene her. Abonner for å få med dere flere videoer. Vi legger ut videoer om alt mulig rart, folkens. Vi vlogger også hver dag, så det er én hovedvideo og én vlogg. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!